Ja, det altså sånn at jeg skal snakke om livsenergi 7, som har sitt, jeg håper å si sete, men energi i tredje øye. Og de har altså en evne til å gå inn og bak i hodet, og nærmest se perspektivet fra en annen opplevelse enn det vi andre gjør. Så når de sitter og mediterer, så får de en opplevelse av en stillpunkt, det blir stille inni dem. Og så er det som er så spesielt og som er spennende med dem, det er at de får ideer. Altså de kommer med ny informasjon som en idé. Og de liker det veldig godt. De liker veldig godt å komme inn med nye ting som er så klart at det er som et bilde. Du får det presentert nærmest som et bilde. Og det som skjer da, det er at du ser det bildet og forstår, i hvert fall er det sånn for meg, jeg forstår da hva jeg skal gjøre for noen ting for å få det bildet materialisert. Det er ikke nødvendigvis deres største evne. Så hun Line, som er kjæresten min, hun er jo en livsenergi 7. Og hun er veldig flink, hun kan tegne til meg hvordan en forside av en bok skal være, hvordan et... En ny idé blir manifestert gjennom det hun ser helt tydelig og klart. Og da kan jeg være sammen med hennes visjon, slik at vi kan utvikle oss videre sammen. Så har du en livsenergi 7 i familien eller i vennekretsen, så ta det tid å snakke med dem. Hør hva de sier, for de er gode til noe annet også. De er bullshit-detektorer. Så når du driver med noen ting du ikke skal, så er de veldig flinke til å si ifra. Ha en fin førjulstid da.